Du må bare ut etter pengene mine. Det var aldri meningen at det skulle gå så langt. Du og jeg, Edvin, vi to, vi har en unik mulighet til å bringe Cæsar inn i fremtiden. Straffen for tyveri er bøter eller fengsel inntil 3 år. Da blir det garantert fengsel, da. Det er noe av det jævligste damen jeg har vært borte. Nå eller aldri det skal avgjøres, er det ikke det? Nå eller aldri. Edvin har innkalt til et møte om å diskutere DNA-testen. Nei, nå skal ikke du sitte her og hisse opp situasjonen! Siden vi er så godt i gang med slektsforskningen her, kan vi ikke ta en test alle sammen? Jeg er ikke noe redd for hva den testen kommer til å vise, men det bør kanskje du være. La oss bare få dette overstått, her. La oss det. Du kan ikke binde meg opp sånn, det må du jo skjønne. Det var du som ba om det. Jeg tror ikke jeg trenger noen sånn karaktertest for å fortelle meg hvordan jeg skal kommunisere i et kjøkken. Jeg har tross alt noen år på baken. Det skal være sikkert å visst at du har.